razie col pistolo. Spokojnie. Razie drugi. Ale ja nie mam tego, nie mam mocy. Plecy. To jest kolejny... Kolejny team przyszedł. O, pan Dudiner. Det blir battle. Oi, altså... La oss kjøre gjennom nederst. Jeg vet ikke. Jeg skal skyte. Og da fyrer jeg. Halla! Å, oh, nå er jeg holdt på falla. Å, oh, hva faen? Deilig. Kan du droppe malparten av shotgunnen din, Tobi? Ja, det ligger jo sikkert litt her. Jeg vet ikke. Kan du droppe det i sirkelen? Ok. Sånn, fordi du ser større, liksom. Åh, han står der. Vi tar 110. Åh! Du er jævlig clean nå, jeg må kjøpe på veggen også. Du har helt kjøtt. Sønder med noe shit. Ok, Sønder har best litt her. For epic balls. Blå attack. Blå SMG. Blå AR. Og you want to be sniping the head? Faen, nå tog vi det bare. Du suger så bra, så vet du hva han gjorde nå. Vi så det var der. Nei, jeg er bedre på shotgun enn du der, altså. Han er det, Tobi. Stå opp ennå, Ira. Sucker! Det er så slemt. Det er på alle... Det er det. Og så kommer du til å bli beina på nå. Blå pump. Ta den. Shaving, du må ta den nå! Sånn... Ku. Du kan bare droppe opp. Du kan ikke være ku! Ja. Din mann. Ta pumpen da! Oh my god. Bap. Well, bad. Oh, lovely.